President. Når jeg hører på Arbeiderpartiets parlamentariske leder, så høres det ut som at først kom liksom Arbeiderpartiets politikk, og så kom verdiskaping og arbeidsplasser etter det. Men realiteten er jo at først kom jo verdiskapinga. Det er jo ikke sånn at arbeidsplasser, de 200-300 000 arbeidsplassene som har blitt skapt, har blitt vedtatt av regjeringa. De kommer jo fordi det er folk som gjør som Bjarne Åke Hansen sa, de står opp om morgenen, og så går de på jobb. Og så er det folk som eier bedrifter og skaper bedrifter. Og da tenker jeg som så at det ville vært naturlig når det er mange i Norge som er flinke til å skape bedrifter og skape arbeidsplasser, og spørre dem om råd på hva slags politikk man skulle føre. På samme måte som når Norge gjør det godt i VM, så er det sikkert det er jo hyggelig at det skjer under rødgrønt styre, men det mest naturlige vil jo være å spørre idrettsutøverne og trenerne hvordan de kan gjøre det enda bedre også ved neste mesterskap. Og næringslivet etterspør jo blant annet mer forskning, de etterspør bedre skole, mer samferdselssatsing, de etterspør også lettelser i formuesskatten og mindre byråkrati. Jeg tror ikke vi er uenige om at det er en sammenheng mellom å skape og dele. Jeg brukte også store deler av mitt innlegg nettopp på å si hvor viktig det er at folk er i arbeid, for det er sånn vi skaper inntekter som i neste omgang kan fordeles. Og jeg la også vekt i mitt innlegg på hvor viktig det er at staten har en god dialog både med arbeidsgivere og arbeidstakere. En av de tingene NHO har vært veldig opptatt av å si til vår regjering, det er at det må forenkles mer i næringslivet. Ja, det har vår regjering tatt til følge. Man har fjernet revisjonsplikten for de små bedriftene. Man har senket kravet til aksjekapital. Det er forslag som næringslivet har omfavnet. Så er jeg helt enig med Høyres representant her, at vi skal satse på skole, vi skal satse på samferdsel, vi skal satse på forskning. Derfor har vi satset på alle de områdene, og ungene i dag lærer mer på skolen enn de gjorde under Bondevik II-regjeringen. Ja, jeg lytter veldig godt når APs parlamentariske leder snakker. Ja, derfor hører jeg at representanten gjentar skape og dele, men jeg er litt mer usikker på om hun egentlig tar konsekvensen av det. Men bare ta et enkelt eksempel. Hvis det er sånn da at bedriftene for å skape, altså jo flere midler, det kan vi være enige om, jo flere midler bedriftene har for å skape nye arbeidsplasser, jo tryggere blir også arbeidsplassene. Hvorfor er det ikke da en fornuftig idé å la bedriftene beholde flere midler, sånn de kan skape flere arbeidsplasser og trygge flere arbeidsplasser? Det er jo ikke sånn at man trygger Norges velferd i fremtiden gjennom å skatte mer hvis man skaper mindre. Helga Pedersen, vi skal skape mer, og så skal vi skatte sånn som vi gjør i dag. Det skattenivået vi har hatt under den rødgrønne regjeringen har i hvert fall ikke vært noe hinder for at vi har skapt 10 ganger så mange arbeidsplasser i privat sektor som det som var tilfellet under Bondevik II-regjeringen. Og hvis det er sånn at skatteletter i seg selv skulle gjøre at nye arbeidsplasser poppet opp, da vil jeg gjerne høre hvor Torbjørn Røe Isaksen henter sine gode eksempler fra. Hadde hans logikk hengt sammen, så hadde jo Hellas vært et paradis i dag, fordi man der nettopp har kuttet skatter. Men det endte ikke til mer verdiskaping og flere inntekter for staten der, tvert imot det gikk veldig dårlig.